Som tidligere nevnt det ettergiften som forteller hesten når den gjør rett. Vi må heller ikke glemme at ettergiften skal komme i det øyeblikket hesten tenker på å gjøre som vi ber om. Ber vi hesten om å rygge, gir vi ettergift i det øyeblikket vi ser at hesten begynner å skifte sin balanse bakover. Det da den forbereder seg på å rygge. Vi venter ikke til hesten har rygget. På samme måte slutter vi å be hesten om å gå frem når vi ser at hesten begynner å tenke på å gå fremover. Ettergiften forteller hesten, ja, det var det jeg ville at du skulle gjøre. Nesten all vår kommunikasjon med hesten basert på trykk og ettergift, både på bakken og når vi rir. Kunsten å kunne kjenne eller se hva hesten tenker på å gjøre. Jeg sjekker at Boldina forstår signalene som skal brukes når hun skal lastes på hengeren. Her kommer alle leieøvelsene vi har gjort de siste dagene til nytte. Lasting har vært forbundet med mye stress for Boldina, så jeg har villet vente med dette til Boldina kunne slappe av i nærheten av hengeren. Dersom man begynner med noe før hesten klar, vil det bare ta lengre tid. Jeg står på utsiden av hengeren fordi Boldina vant til å bli leid inn, og jeg vil unngå å bringe frem gamle assosiasjoner. Senere, når hesten komfortabel med å gå inn på denne måten, kan man lære den å laste på andre måter også. I begynnelsen ber jeg bare om at Boldina skal se inn i hengeren. Legg merke til at jeg legger på et lett trykk når Boldina ser ut av hengeren, og at ettergiften kommer med en gang hesten ser inn i den igjen. Jeg varierer også hvilken side jeg står på. Hester vanedyr, så om man bare gjør ting på en måte hele tiden, vil det kanskje ikke fungere om noen andre senere skulle laste på en litt annen måte. Innimellom tar jeg Boldina bort fra hengeren for å gi henne litt tid til å tenke på det som skjer. Hesten får dermed bekreftet at dette ikke var så farlig. Jeg ber henne ikke om å gå inn i hengeren, men jeg ber henne om å gå fremover. Akkurat som med leieøvelsene utenfor hengeren, må ettergiften komme når hesten begynner å svare. Det viktig at man ikke legger trykk på hesten når den går inn, for da vil hesten kunne tro at den gjør noe galt. Lastetrening bør skje når både hesten og mennesket avslappede, slik at man kan avslutte mens ting går bra. Man kan med fordel bruke flere treningsøkter på dette, og gjerne trene under varierende værforhold til forskjellige tider på døgnet og på forskjellige steder. Det flere grunner til at hester ofte har problemer med lasting. Klaustrofobi en del av hestens natur. Så det å gå inn i en liten henger noe som strider sterkt imot deres instinkter. Deres naturlige reaksjon å forsøke å flykte fra situasjonen. Den vanligste grunnen imidlertid kanskje hvordan folk laster sine hester. Man venter ofte til man må ha hesten på hengeren, og gir ikke hesten den tiden den trenger. Mange har erfart at jo mer trykk man legger på hesten i en slik situasjon, dess vanskeligere blir det. Hester svært følsomme for menneskers sinnsstemninger. Om man forventer seg problemer, om man kjenner seg stresset og nervøs, vil hesten straks oppfatte dette og bli stresset og nervøs den også. Jo mer stresset hesten dess viktigere det at den som holder på med den rolig. Ettersom Boldinas selvtillit vokste, gikk hun lengre inn for hver gang jeg ba henne om å gå fremover. Man kan avslutte lastetreningen på et hvilket som helst tidspunkt. Det ingen grunn til å gjøre alt på en gang. Tvert imot det bedre å fordele dette over mange dager, og avslutte når hesten litt tryggere og bedre enn det var da den begynte den dagen.
Marie og Petra måtte også trene på å laste. Boldine er nå ganske trygg på å gå inn i hengeren, men hun er fremdeles usikker på det å bli stående der inne. I denne fasen er det viktig for hennes tillit til lastingen at hun får komme ut når hun trenger det. Om vi hadde forsøkt å hindre henne, ville hesten vegret seg for å gå inn i hengeren igjen av frykt for å bli stengt inne. Dette gir henne også en anledning til å lære seg å rygge rolig ned rampen, noe hun tidligere ikke har kunnet gjøre. Når hun går av, ber Maria henne bare om å gå på igjen. Til slutt finner Boldina selv ut at det ikke er så farlig å bli stående der inne, og at det er mye mer arbeid å gå inn og ut av hengeren hele tiden. For å gjøre lastning til noe dagligdags, gjorde vi dette innimellom alt det andre vi jobbet med. Noen ganger tok vi Boldina på hengeren før ridningen, andre ganger etter ridningen, og etter hvert begynte hun å se på hengeren som et sted å slappe av. Lastetreningen vi gjør med Boldina skjer under ideelle omstendigheter, hvor vi kan fordele treningen over lang tid. Det er dessverre ikke alltid slik at man har anledning til å gå så sakte frem som vi gjør med Boldina her. Noen ganger kan man komme i en situasjon der hesten må lastes, og man ikke har mulighet til å bruke flere dager på å lære hesten å gå inn.